fall Eivind gammal. Och nu har han läge att komma runt hjörna, så kan han se oss lite gott som vi kan se han. Så det är bara att vinka hvis du vill det. I think the diver will come really soon, and when he comes through at the side, he can see us just as good as we can see him. So if you want to, you can wave at him. Ser dere den gule båsen han er med der? Det er der han har maten, og dette her er dagens første måltid av to måltid. Og oppi den båsen så har han ca. 10 kilo med sild og akkar, og akkar det er en type blekspunkt. The yellow bag is where the diver has the food. This is today's first meal out of two meals. And in the yellow bag he has approximately 10 kilos of the squid and herring. Ser dere den fisken som svømmer der? Det er Piggsgata. This is the Thornback Lake. Piggsgata den har øynene sine på den ene sida av kroppen, og så har den munnen på den andre sida. Og det gjør at det er litt vanskelig å få mat. Så da er vi ned her i tanken. Vi har lært oss å svømme opp langs glasset, slik at dykkeren kan gi deg mat i mulla vinduet og kroppen. The Thornback Lake has its eyes on one side of the body and the mouth on the other side of the body. That makes it kind of difficult to get food. So those that we have in this tank has learned to swim up along the window, so the diver can feed them in between the window and the body. So we can hope we get to see that sometime. Og her nå så har vi en steinbit. This is the wolffish. Steinbiten, den ser litt skummel ut på grunn av det skarpe tennene. Men det er egentlig den snilleste fisken vi har her i tanken. Den liker aller best å bare ligge på bunnen og slappe av. Og grunnen til at den har så skarpe tenner, det er fordi den spiser kråkeboller og krabbe. The wolffish looks kind of scary because of the sharp teeth. Og dykkene våre blir nesten spist her. But the wolffish looks kind of scary because of the sharp teeth. But this is actually the nicest fish in the tank. The reason why it has such sharp teeth is because it eats the sea urchins and crabs. It likes to lay on the seabed and just relax. And it has no natural enemies in this tank, so it feels completely safe. So, fisken da, som nesten spiste hånda til dykkeren vår, det var en kveite. Og skal vi se om vi ser bak her, der er en litt stor kveite, den lyser under og mørk over. Og her nå, kveita, det er den fisken vi har i tanken som kan bli størst. Han kveita kan bli 50 kilo, og hun kveita kan bli opp i 300 kilo. Og den største vi har nå er ca. 50-60 kilo. Men vi hadde en som var større før, hun var 150 kilo og etter Big Mama.